det var svært overraskende. Det var et ordentlig sjokk, og jeg var så godt som, jeg følte meg 100% sikker på at det var vår unge venninne på 25 som hadde kjempespennende teknologi og som har livet foran seg som skulle vinne. Og at jeg var avblomstret 57-åring, og at det var at min tid var over. Så det var stor overraskelse. Men det, din tid jo langt fra over. Du skal satse videre. Hva blir ambisjonene nå? Nå handler det om å klare å skape denne møkkarevolusjonen globalt, da, som det vi har muligheten for og det vi veldig gjerne vil. Og da det første å skaffe penger, for det å klare å ha penger til å skalere vekst, det veldig viktig. Og vi i forhandlinger med en investor vi veldig gjerne vil ha med oss, og vi håper at i løpet av 3 uker så har vi liksom funnet ut av det. Du, hvor viktig det at vi har en pris som understreker kvinnelig entreprenørskap, synes du? Hvis det kvinner som man på en måte ønsker å se mer, så det i hvert fall, det gjør veldig godt for den det gjelder, og det jo en rollemodellbygging. Så jeg ikke god nok på å vite hva som virker i forhold til dette her, men jeg synes i hvert fall at det veldig morsomt å være den som blir det til del.